tenker du nå om at du skal ut i en duell? Nei, jeg var skuffet over det jeg presterte i den første runden, så det er vel egentlig fortjent. Hvem går videre i Skal vi danse? Lars og Alexandra! Det er en ny dag, det er en ny dans, og vi skal videre. Hva er det første du tenker når du hører tango? Hvordan er det? Ja! Gå opp, går du på hel, fin, stopp, ikke bøy deg bakover. Jeg tror jeg trenger å bandasjere Lars. Skuldrene. Hun er syk. Men det hjelper jo fordi du klarer å huske den følelsen mens du da danser uten stryk, så det pleier å hjelpe. Tre, fire. Enten så er du opp med halsen, eller så kommer jeg med strikken, sier du. Hvis du lurer på hvordan perfekte tangoføtter ser ut, så er det sånn. Hvis du lurer på hvordan du ser helt fjern ut, så er det også et bra bilde på det. Kjære publikum, her er Lars Bohinen og Alexandra Kakorina med sin tango. Slik kom jeg en gang til Café La Bé. Der satt en pike med Café Olé. Jeg sa, hvordan vil jeg vil sitte ned? Hun spilte 70 skreer sin play. Jeg håpet på en lett og kvikk suksess. For sant å si så er jeg vant til det. Så jeg så opp og spilte pent i det. Jeg brukte ekskusrem og sitte ned. Kjenne mamsellen berettende om en liten dans. Hun svarte gjerne, men hva gjør vi med Frans? For der kom Frans, hun var forlovet med at han var svært sjalu, var lett å se. De aner ikke hvor nervøs jeg ble da han sa at han demmer sin opplegg. Jeg vil dem nu på flekken skyte ned. De kan få velge selv hvor det skal skje. Vil du ha hull i hodet eller kne? Eller et annet sted med silverplay? Jeg vil dem nu på flekken skyte ned. De kan få velge selv hvor det skal skje. Vil du ha hull i hodet eller kne? Eller et annet sted med silverplay? Lars og Alexandra! Hvordan var det å danse tango, Lars? Ja, det er forferdelig gøy! Er det gøy? Og slitsomt! Ja. Jeg klarer bare å puste to ganger i løpet av halvannet minutt. Så... Det går fryktelig fort! Ja, veldig. Og du er innmari god på å få med deg beina. Ja, takk for det. Trine. Du snublet litt i starten, Lars. Jeg så det. Men jeg så også hvor fint du tok deg inn igjen. Og det er like mye kred, altså. Du har en fantastisk fin holdning. Armene dine, de er oppe. Sidene dine er rette. Du knekker ikke i sidene dine, som er ofte en fallgruve i tango. Du ser dødskonsentrert ut. Så det der at du har det så gøy, det er jeg ikke helt sikker på om jeg tror på. Så. Ja, men det er bra. I hvert fall veldig, veldig bra gjennomført tango. Jeg klaget sist over at du ikke alltid klarte å stokke beina. Vi ser jo det i dag også, men det er jo da gjennomført i norsk fotball. Jeg vil gjerne at du snart kommer deg over midtlinjen på banen og får dette gjennomført gjennom en hel dans. Du har masse fine kvaliteter, jeg liker veldig godt rytmen din, men det blir innimellom klønete og litt klumpete. Vi gir likevel en stor applaus til Lars og Alexandra. Trine, hun trekker fram Lars sin gode holdning. Og det ser vi her at dette her er jo en standarddans, denne tangoen. Og da er det viktig med denne holdningen, og det klarer virkelig Lars. Og se på Alexandra, nesten i en liten spagat. Vil du at Lars og Alexandra skal gå videre i konkurransen? Da må du stemme på dem, og det gjør du ved å bruke numrene som står på skjermen nå. Lars og Alexandra. Kan jeg få kommentar til dommernes kommentarer? De har jo rett, som alltid, har de ikke det? Ikke alltid det. Hva synes du selv? Nei, jeg er enig med dommernes vurderinger. Det var litt snubbel, og så var det litt å plukke seg opp igjen, og så gikk det egentlig ganske greit mot slutten. Det var litt sånn... Det fikk jo du kredd for av Trine. Ja, noen ganger er det veldig rett å falle ut, og da faller du skikkelig ut. Altså, jeg er veldig fornøyd med at jeg plukket meg opp igjen. Ok, ja.
Da skal vi høre hva dommerne har å si. Ja, mine damer og herrer, på en skala fra 1 til 10, her er dommernes poeng. Trine Deli Kleve. 7. Tor Fløysvik. Snublete sekser. Karianne Stensen Gulliksen. 7. Og Christer Tornell. 6. Ja, kommentar til poengene? Nei, egentlig ikke. Ikke, ja. Ja. Lars og Alexandra i danseduell forrige lørdag, og det har de ikke lyst til en gang til. Og du kan hindre at det skjer, men da må du stemme. Send tallet 8 til 26400, eller ring nummeret som står på skjermen.